Med en større godbit enn oppgjøret mellom favorittene Rosenborg og Molde. Publikum kjente også sin besøkelsestid. Mer enn 50 000 tilskuere var til stede på de fem arenaene. Som de fleste vet, så er Brann Stabæk og Start Kongsvinger utsatt til 17. juni på grunn av dårlige baneforhold. Det er knallhard kamp om plassene i Nils Arne Eggens mannskap, og i kveld var Kåre Ingebrigtsen henvist til innbytterbenken. Bjørn Otto Brakstad er skadet, og mange var spente på duellen mellom stopperne Stauvik Hoftun hos Rosenborg og Moldes superrekke Stavrum Solskjær Sundgodt. Og det ble et intenst oppgjør foran et fullsatt Lerkendal. Hele 19 000 tilskuere på Lerkendal i dag. Dette var et prestisjeoppgjør mellom to av favorittene i årets tippeliga, Rosenborg og Molde. 11 minutter, Tom Kåre Stauvik, like utenfor Moldes mål. Så feiler Hoftun, og Ole Gunnar Solskjær får sin mulighet. Jamfall redder. Den første av en rekke flotte redninger av Jamfall. Molde igjen til Arild Stavrum, men i veien står Jamfall. Molde skaper ganske mye på slutten av første omgang. Flott spill her. Rudi ut til Daniel Berg Hestad. Hardt skudd. Jamfall redder. 0-0 ved pause. Så er det Odd Inge Olsen som tester Jamfall i begynnelsen av andre omgang. Men det står fortsatt uten skåringer her. Rudi, Solskjær, Sundgodt, Jamfall i veien for Molde igjen. Et godt angrep av Rosenborg etter 22 minutter. Mini over til Steffen Iversen, og i tverligger. Etter vel 23 minutter, hjørnespark for Rosenborg. Stensås høyest, og 1-0 for hjemmelaget. Et innøvd trekk, Stensås og ledelse. Det er innøvd, det er Harald som står på keeper. Det er Bjørn Hansen spesial, det. Kampen siste minutt, målskårer Stensås fram på venstresiden. Ut til Mini. Mini la inn til 1-0. Her legger han inn til innbytter Heggen. Og det betyr 2-0 til Rosenborg over Molde på Lerkendal i dag. Jeg synes vi styrer store deler av første gangen, og de er giftige på kontringene sine, og de er hurtige folk foran, så vi var litt forsiktige første, og synes vi tok over mer og mer andre, og derfor så mange vi fortjent. Og Rosenborg har løst sitt keeperproblem. Jørn Jamfall var glimrende i dag, og bidro sterkt til dagens seier. Jeg er fornøyd med innsatsen i dag, ja. Føler du at du er på plass nå som Rosenborgs første keeper? Ja da, nå er jeg jo valgt som første keeper i Rosenborg. Det er klart at jeg kan jo, må være på to av hele tiden, for det er bra konkurranse, så vi får se. Var det en vanskelig kamp i dag? Ja, da kampen var forholdsvis vanskelig, mye å gjøre, ja. Men jeg hadde jo marginene på min side i dag, så det gikk bra.